Velkommen til luke 19 i Nye Voldas julekalender. Instagram-kongen vår, det jo ingen ringere enn Stig Olav Lødemel. Veldig, veldig bra deg som sjekket ut alle våre Instagram-bilder. Vi skal forholde oss, vi skal beholde oss i Nye Volda, fordi det allerede bestemt hvem som blir den nye rådmannen i Nye Volda. Men i dag så lurer vi på hvem som blir den assisterende rådmannen i den nye kommunen. Vet du svaret på dagens spørsmål, gå inn på nyevolda.no/julekalender, eller send oss en melding på Facebook, Twitter eller Snapchat.